Jeg skal innleie seg løtene om henne livende vannene. Vi har lest en kjent av en tekst ur 4. Petrusbrevet, kapittel 8, vers 8 til og med 19. Petrus apostel Jesu Krist til utlendingene som spredt om i Pontus, Galatia, Kappadokia, Asia og Bithynia. Utvalgte etter firevitan hos feiers med halkan andans til å gjøre Jesu Kristi lytner og være avstøkter ved blå i hans herre. Nåje og frigjør vil det ikke markfalt fire. Lov over være god og feie vår herre Jesu Krist, som etter mykla miskonsynni hever endreføkt okkom til livande vøvner for opprørsen Jesu Krist fra deion, til en avforganskeligan og avspittleligan og avfølgnande erv som gømter i himmelen til tikkara. Tid som i Guds kraft vera varvøyter vi trunne til det frelse, som lio at vera oppenbæra og ta ressursene togjene, som tid skulle fæknast om, til at tid nu, en skammastund, om så skal vera, kjenne harm i mongon imso røyndon. For jeg tikkara røynda trygg, som nekv dyrmættare enn hitt forganskeliga gudle, som tog vi rundt i eldet, må være funnet til lovs og dårdar og høyers og i oppenbering Jesu Krist. Han som tid ikke hava seg, men tog elska. Han som tid, tog at tid ikke nu hava han fri egen tikkere, tog tryggva av, skulle feknast om vi avsigeligere og dyrmektere glede. Ta i tid noe male fri trygg tikkere, frelse salene. Her leser vi de første 19 versene i brevene til Petrus til de kristne som bor i Pontus, Galatia, Kappadokia, Asia og Bithynia. Dette var landsparster og i henne tar vi den til romerske rydsene og et område som vi til det kallet Torskaland. Hese kristne levde gjennom sære vantamiklån og høytnån omkvarve, som høytte begge tørre troarløyv og tørre løyv. Det fører gjennom nekvær trångter vekkene tørre trygg. Av hese årsøk, Petrus og vi var kjente som et kall, jeg skriver til deg og styrker deg og henne kristne vannene. Vi som og kristen i det, livet østen gjør noen sære vantamiklom omkvarve, kan man sige. Kanskje vi har ikke høyt vi løyve noen, men akkurat tro er løyv, vi gjør til å føre noen høyt, bare så og så. Vi har østen bruk for å være styrst og akkurat kristne vøvn. Vi vøvnene får styrst til å være godsbøten, bare i vi gentje og i møtke gentje. Dette brevet, som jeg lyser fra, skrivet til, så vidt jeg har hørt, utlendingene som spjatter. En kristne uttømmen imensko, romversko, landspersonen, bør ikke bare fremmande folk og gjennom en gods avnoktende høyme, det var også spjatt. Stenta. Og her brukar Petrus det griske ordet diaspora, som var brukt om jødene som ikke bodde i Israel, men som var spjatter ut om alt romerriket. Petrus han vendte seg altså til hesar jødene. Her var større spjatter, og her var større møtt og nekvære medgångt, vekkene til å kristne og trygg, så kan Petter korsene minne til å at det himmelskjer utsetter her av folk. Lykke som det jødeskjer utsetter og i henne romerske rydsene. Og til gjør han via pøyke av henne av forganskelige og av spittelige og av følgende erven som gømter i himmelen til tørre, så vidt av Alice i vers 4. Ta kjente seg av vi var forfylt der og heimleser, vekkene tørre trygg.
Men Petter minner tar østen av vevnene som tar åtto i trunne. Trongten og heimløse skulle de øynene for få en enda. Det var å velge omkant og heimløse. Jeg var så kjent det så. Heime er jo her, som man pleier å si. Heime er her som hjertet er. Og lukket som heser utsettene, høtt og sønne hjørste og i Jerusalem, så er det som minner Petter tørre noe østning av, at det samme er galtende vi kjente tørre sanne heimsteget, nemlig himmelen. Einastens pleier det å synge, en fremmandor i ære, som mine fedre her, jeg gjør mot heim og i verer, men iver skutjon er. Her oppe bor min fjeier, og i dord og i halkonsted, her vil de innovere, og sunnkjer ankla le. Her oppe bor min Jesus, min kære frelsere, tjekk fire med i degen, tåk mine sint av seg. Han grøyte meg tan veien, som jeg skal genge av, tog langes meg i høylen, hvor større dord er sjå, og kjøkter tog min runden, hvor skal jeg, Jesus, til om lytla stund nå skoa du hantar sjølver med? Kja tær er her kan suttja tær som jeg tror jeg, og hørspunna av gudle i fagi fra der ta. Amenningen om at vi er å utesetter, som er å ved til okra sanna heim, hever en styrkjande og løvgande mått. Tanken om at vi ikke har en verandre sted her av alt, men at vi kjøtt skulle heim til himmels, gjør dere styrke til at halte ut, ta et her falderløyve ved å tro på alt. Petter nevner og i vei til her at dere er utsett der, vi har styrke til å ta himmelvøen. Og det var og vi var øsne til å ta himmelvøen som var høyt vekkene hessa trångtena som tar vår stötter i. Hessa spjatt och hessa spjatt och människorna, hessa kristna. Det är ju lagt att missa vävna, ta löv över ur trobult. Petter vill vända detta till det gåa, ta han pojkar och male för att ta sig fräls och svalarna. Himmelen. Det är alltså en gå och styrkjande anmänning som Petter hever at bæra i sånn utlending nå. Petter sier enn stedet at disse utsettene er å utvalgte etter firevitan hos fægers vi halkan andans til at gjøres Jesus Kristi lytner og være avstøkter vi blåe hans ære. Dette sier han i vers 2 og 3. Og i gamla sattmalanon var Israel Guds utvalda folk. De var utvald til å være Guds åknar folk. Og i hennom nødja sattmalanon, nødja testamentet, er det at det er kristne som har finnet det her støy. Det er kristne er å Guds åknar folk, som skulle få hina nødja gjørna og jærv. Vi er å utvald. Så jeg vet, kunne ikke skaffe okkon sjálfi inn í himmalin, illa skerpa trunna í okkur sjálfu. Þetta undstrykar Luther æsni, einastan. Men ef tói er gut elskar okkum av öllun sinn hjarta, vil hann sjálfur bæði skerpa trunna í okkum og leiða okkum inn í himmalin við Jesus. Tói er tann nemli at hann hevur sent okkum Jesus fyri at leiða okkum til sinn sjálfs. Og oi, Jesus kan godt sia til valsikna og årene vi te og med. Tu er smuin, kan han sia da. Og dette innskjer han at sia vi öll menneskjo. Til at han vil ha fellesskap vi öll menneskjo. Bibelen sier at vi er utvalgt, som det stender i vers 2. Öll Guds utvalgjeng er fra, kan man sia, emløygan av.
God utvalgte til og med langt og æren han skapet i høymen. Han utvalgte okkon i sinne nøye og sinne kærleka. Han utvalgte okkon ikke etter okkara egno gjerningon, men etter sinne avgjø nøye. Då leser vi oss i Bibelene at vi utvalgt i Jesus Kristi til å være avstøkter vi blå i hans herre. Og at god fremman undan og kærløyga atla jokken til at heva vatnakår tjasser. Paulus sier ennastane, «Ty jeg vil vita, brøver, elskar er av gode, at hittir og utvalder.» Da finnst bæra ein årsøk til å si her Guds utvelging. Og det er at god er kærløyga. At han viser seg nøye imotir syndaren som okken. Og Jesu. Tøye kan det også være talan om en slik utvelging. Det god er kærløyde. Han hever en gode vilja i hverjum øynstøkken av okken. Gode planer, store planer. Så at her er ufattelig størst. Båskaperen om Guds utvelging og fyr i atlan er en fantastisk gledebåskaper og en stor trøst som Bibelen bor okkon, for at styrke okkon i trunni av, at vi hava vatnakår til sjolvun gode. Og Jesu. God sier òsne vi te og me, to års moin. Vi te og öll Guds bøten, og tog jo god òsne gauar atlaner vi okkon. Han vil, som sagt, at öll skulle være frelst og komme å kjenne han. Så at han kan øysa sin uendelige kærløyga i rokken. Ja, alltid. Hvordan fer man så lodig i sånne badnagårdene? Hvordan spør jeg? Jo, det hender bare øynestans. Og det er tja Jesus. Bare i hånden. Kunne vi få badnagård tja gode. Paulus han sier øynestanne. Etter sent så i Efesebraunen. Lova vår veri god og fei vars Herre Jesu Krist som hefur basikna okkon vi allar i andliga sikning av himnagrunden i Kristi. Lukas som han utvalgte okkon ui honom, arren grundvöldler hamsens var lagtur. At vi skulle vera høyleier og lydaleiser fyrir asjon hansera. Vi te at han framman undan og kærløyga allar i okkon til at hefa badnakår tja seg sjolvun fyrir Jesu Krist skuld. Frelsan og Jesu er altså stort sagt og Guds stort sagt Guds makt til at oppfylla sin egna fjær kærløyga møtvis okkon sin skapning. Det er utvelgingen er tvifalt. For det første så er vi utvalgt til å gjøre Jesu Kristi løyen vi høyla i andans gjerninge som vi da lyser. I hans teksten. Vi er utvalgt til å gjøre Jesu Kristi løyen i høyla i andans gjerning. Da vi kommer til trygg, vi er nødt vilje skjappa vår i akkurat gjørstå. Fyr gikk vi til miskrenom, men vi trunne har vi nå finnes jo høyla i andan i akkurat gjørstå. Og til høyla vår ande som gjør okkur løyen med å gjøre Han pojkar av Jesus. Og jeg kan sjølv klare vi det ikke, tog at okkara natura er spilt vegna syndafallet. Paulus han sier det nære stedet, «Tan er ønsken som rettviser ikke øyn, tan er ønsken som søker god, atler er viknere av løy, atler som øyn vårne spilter, tan er ønsken som gjør godt, ikke øyn tan øyneste.» Understryker han. Som Luther sier, kunne vi altså ikke skaffe oss selv inn i himmelen, eller skjappe trønnene i oss selv. Til at åndsjen av oss søker god, og åndsjen av oss klarer å leve opp til Guds vilje. Det bare god selv som kan brøyde oss innanfra. Brøyde oss av hjertet.
det kan bara god gera. Då gör det oss när jag vill läsa till dem som i Salmo 51, Davids bygger, skärpa god med hjärsta rönt. Gör mig en utgång fastan anta mig i bröstet. Det bara god som kan bröjta och göra hjärsta innanfra. Det bara han som kan göra och göra hjärsta rönt. Och det är just detta som händer när vi kommer till trygg. Ta god flyter in och göra görst och hela en anta. Vilja vi ett brottliga ära god i ett tur som bor i Jakob. Vi vilja ära god. Och att det här är alltså inte näka så vi inte kunde viska fram i Jakob själv. Det är enas god i att tacka. Det är det eller att det kristna livet är till allt som till allt Guds liv i Jakob. Alla vöxtor, allt att gåa, som sast, alla avvöxtor, alla andliga frukter, där är det god i att tacka. Talan är alltså om Guds liv och Jakob. För det nästa så är vi ett utvalt till, så vi tar och läser, avstötting av Jesu blåa. Ta och säga, att få till och när hin bötande och rönsande måtten av Jesu blåa. Vi är utvald till avstötting av Jesu blåa. Och i uppenbaringen här läser vi den där texten och i kapitel 6, vers 13. Och en av hennes äldsta tog till åra och säger vi med Heser som skrytter er och i tömmen lång och kvitt och klävn hon. Hver är er där? Och kvian är där kommer. Och vi säger vi han, herre min, du borsta. Og han sier vi med, «Hekter ut her som kommer ur trångtene miklo, og hava tvi i klæresøyne, og gjørst deg kvitt og i blåe lamsens.» Rattvise, som vi døya og Jesus, rønser okra synder fullkomlige bostor. Vi var tvi i blåe lamsens. Ikke øynt han øynaste synderpletteren, er jeg suttja at han var lenge og kvitt og klæva. Det som tryggva Jesus hava jo tvige sinne klæje, som sagt, og Jesu blåe. Jesu er jo røyn, rattvus, og vekna Jesu rattvus hava det også ni oppebore frels og himmelen. Ikkje i seg sjálvon, men vekna Jesu blå. Vekna han som var særtur var sinta vekna, og sondurbrotten var miskjæra vekna. Han er okkara rattvise. Eller så vidt synes jeg nærestene, røyner som kæve, frelse i havet, finnes vi Jesu Kristi blå. Årma sier, et nu er frier, finnes til lampe, finnes til slå. Dette venter jeg atter til, fer etter fer. Jeg sier årene. Røyner som kæve, frelse i havet, finnes vi Jesu Kristi blå. Vi er jo selv, og jeg er selv om, skiten og tviten vekna syndene. Men Herren har lett jokken urtøy mot skitten og klæven og giv jokken hatige klæger i stegen. Selv om vi ikke mersker til syndene og jokker av løyve, det etter det. Og selv om djevelen akkærer jokken fire jeg ser som og syndene det etter det, så kommer vi til fri med å takke ondt og vi profeten og Jesaja, da han sier «Storon er gledes i Herren, om god må hun fegnes med sval, da han har lært meg å i frelsebona, svøypa meg og i rettlete skytjo.» Dette kunne vi lytte fullt og fast av, da vi det var Jesus i akkurat løyve. Vi tar vi svøypa i rettlete skytjo. Eller som det sender nærstene, og blå Jesu sonar hans herra, rønser okkon fra allare synd. Hette det som stendur skriva, i Guds åre, og hette kommer vi lytta. Blå Jesu sonar hans herra, rønser okkon fra allare synd. Da det stendur allare synd, så merker det allare synd. Satans akærer missa sina kraft, tar vi pojka av Jesus, tar vi pojka Jesu blå, og hans herra rattvise. Han er okkara
rettvise. Han okkara frelsubjóna, så det gott að minnast til det. At hefand her, að venda afturklan til tankan fyrir etter fyrir, at Jesus okkara rettvise og okkara frelsubjóna. Petur han byrjar I tria verse, vi lovsandje og sigur, lova vår veri god og fyrir vars herra Jesus Krist. Petur synger lovsang, og berar glede I vi Guds kærleika. Etter en lovsang går til tann god, som gav sin øynbarna son. Vi liva av fletsene som Jesus vunnet okko. Vi våren Guds åknar folk, tjøkken og hans herra versk, av Golgata. Og det helt vurst at hekti nekka som man synger lovsang om, lika som Petur. Og I sinne store nage hefur god endurfødt okkur til livande vannar fyrir upprörsinn Jesu Kristus og deion. Det finnst bare ein, sann og livande vann. Og til vannin som vi døya og Jesus. Og man setter sinne vann til nekka anna enn Jesus og hans blå og hans rettvise, da vi taler om en nytteløse vann, en deia vann. Tata snur seg om vierskiftene mittelen god og okkon menneske, det bare ein livande vevn, nemlig vevnen og Jesu Kristi. En av vevnen inneheldur, så vidt av lese ein auforganslian og auspittlelian og aufølnande erv, som gøymtur I himmelen til okkon. Hette altså nekka som ongan enda fær, og som ikkje misser sønna gøsko, vi tøyene, som sånn ekve anna, som vi kjenner til I hessen, falter løvn. Men så det ikke vi tøy ervene som vi døya, tja gode, vekna Jesus. Tøy talen om en overgangslian, og overspittlelian, og overfølgnande erv. Som sagt, I hessen løvn kjenner vi til hitt forgangslian. Alt det gaua, som vi tar vi oss ned I løvn, det ja, det tøymelig. Ungdoms- og ærene, de flikva oss der. Og halsen, hun fjerde oss nu I tøyene. Og at enda så dodger vi. Og vi må skyldes vi alt de som vi delsker av. Dette kjenner vi alt til. Vi gjør det til rett og gjett gledest I alle disse her løsens gaver som vi tar av. Og I sånne her løvnene. Mye av vi tar av deg. Dette jo en nekka som vi da finner fra gode. Dette folterløyve, og alt det som vi slipper at gledes I sånne løyvene. Men vekkene syndafattelet jo begge høymeren, og vi selv mest av henne forgangelige, henne spittelige og henne fellnande. Kærløyden mittel mann og kvinne, foreldre og bøden ender, vi sorg, og tar dem. Gleden helder ikke å ha, til at arveren I sin her høymnen tøymeligere. Jeg målt stå, at målt skal du være. Men Petter sier at dere kristne vevn inneholder alle tar egenlagene som vi sakna I sin her løvnen. Et avforgangslige, et avspillelige og et Ófølnande. Hinn kristne bóskaparin verur við rættun kallaður ein gleðibóskapur. Til jo í hesum bóskapnum at við velja fá nekka að gleði okkur yfir en að lífandi og áhaldandi gleði, ómissandi gleði. Gleði yfir og eitt valsigna lúf sem ikkje fer nekkan enda og ein fællesskapur við hinn kæru som ikkje endar við deia, við sorg og tæru. Og hinn søgne verður hinn himmelske arveren orsøk til ein evigan lovsang. Då det oss nefitt alltid, eller ofta høyre om lovsang heim I himle. Tala ned om ein evigan lovsang. Paulus kallar oss god fyrir hinn sæla god. Og sæla merker jo
Det å være lukkeliggjør. God altså en lukkeliggjør god, og en glæver god. Og han har sagt det så løs. Frøyen altså alltid bæge oi og rundan om god. Til for jeg gjør okkon lotøyende i hessere frøyene og gledene at Jesus kom inn i hendt her heimen. Så god en glæver god. Det må vi da også minnes til. Og en god som vil løye okkon inn i syna egnå glede. Og det gjør han vi Jesus Kristi. Og det er også årsaken til at Jesus sier vi apostlene, og i ferdsmøs huset er mennesker bosteier, men det er ikke så, har jeg sagt det kun til, til at jeg ferdig bostere tilbygget sted for dikken. Og da er jeg ferdig bostere og har tilbygget sted for dikken, kom jeg atter og skal dekke dikken til min, til disse her som jeg skulle tid og snøvere. Petter skriver som kom nå til jøder, som kjente seg heimleser og forfylter vekkene av Torre Trygg. Men bådskapen om Torre Sanna Heim, jeg vil også givet dem en styrke til at holde ut i Torre Trongt, i et eller annet som Torre Møtto. Og i oppenberingen her stendte såleis om akkurat Sanna Heim, kapittel 1-2. Og jeg sa, nødjan himmel og nødjan gjør, til at den fyrre himmelen og den fyrre gjøren var horven, og her vi ikke langer til. Og så stegen høyleia, et nødja Jerusalem, stod jeg nyere av hymne fra gode, bonan som broer og gjør skrytt for mannesøgnen. Jeg hørte i herre rest fra hasetten som sier, så kjallbu gods er tja menneskene, og han skal bygge tja tøymo, og de skulle være feltkansere. Og god sjølvor skal være tja tøymo. Han skal torska først høyre av egen tøyre, og degen skal ikke langer være til, ikke heldur sorg, ikke heldur skrutsk, ikke heldur punsla skal langer være til, til at ditt fyrra er fjerde. Dette er arveren som ligger fyrir framman til Øtlundhøymon som høyre Jesu til. Og dette er visselige nækka som vi kunne teknast om begge nå og i alle ræver. Petter kommer inn av trångtene i løvnån. Da han sier, i vers 6, «Tå at hit nå en skammastund om så skal være, kjenne harm og mongon imson røyndon», sier han. Det er ikke alltid lagt av å være kristen. Jesus har sagt til dømes vi apostlene, «Heva tår forfylt med her, må nå tår østene forfylt seg tikkum». Selv om løyve som kristen ikke alltid så lagt, det en grunn til at det var kallet den smale veveren. Men her var det at kristen løyve ikke alltid så lagt, så god til alltid vi akkurat li. Og det viser seg at han enda mindre og styrker akkurat troer løyve, vi tar med røynte noen, så vi må møte i akkurat løyve. Trångt sannelig ikke nækka som man fyr lattelig om. Det vet jeg. Og det kanskje vant da man skal si nækka om hvordan god brukar trångtene i okra løyve. Men det viser seg til at god ofta brukar trångtene til å åpne okra øyre så at vi bedre kunne høre hva han hever å si i okko. Ofta det okkurst at lære uthus man fyrir jøkno. Man lærer okkur som seg sjálvan, man lærer okkur som god. Og tjekk noen trångtnar, lærer god okkur að vera meira bunden at honum. Þetta skal tæfa ekki skilja sólægis, að god alltid sendur trångt til þeig som að brúk fyrir að vera meira bunden at honum. Heldur það svo, að god brúkar trångtina som langu her, og vender henne til nækka godt. Det er nækka som god ofta gjør. Han vender nækka som ringt, og vender det til det gaua. Og det er kanskje okkur som vi kjenner, og som fra okkur egna løyve. Nækka som, ja, byrja er som ikke så godt, men nækka som god vender til det gaua. Det viser seg at vi enten slipper Jesus, altså slipper noen, eller krøtter okkur
nærre ett honom. Ta ta vi mist runt om och og vi møtta løying og trångt i løgnen. Jobb også noe godt døme på akkurat dette her. Konan tja Jobb, sier vi igjen, da han møtte løying i løgnen, så sier konan vi igjen, banna noe gode og legte at dødja. Det var ikke gøyra som konan kom vi her. Banna noe gode og legte at dødja, sier hun. Jobb, sverre jeg, du taler som favitskotar koner taler. Ta vi tar av tidsje møte du gaua fra gode, og jeg vil ta ikke øsne å takke møte du ytla, spyr Jobb. I ødlun her som synda jeg jobb ikke, vi verre hun så innom. At enda så ikke vi da en endurøstan og valsikna igjen Jobb. Det stender med at du enda noen i Jobbsbøk. Herren sikna i efstu evi og her Jobbs enn møyra enn henne fyrra. En da sikningen hei sunne røkter og i tøy at Jobb ikkje banna i gode ta hans herra loiv gjørtist trobult. Han sett i år og sunne nei, det kan vi ikke alltid gjøre. Sett i år okra nei. Men han sier omgat i god fra seg. Og at enda kan Jobb sjálfur sia, eg hei einans horst om te, altså godt, men nu hefur eia mot sæ te, sier han. Eg hei einans horst om te, men nu hefur eia mot sæ te. Ein trångt som hei kunne enda vi at Jobb banna i gode, enda i holdt annerledes. Han lærte godt betur at kjenna, og fikk en tattare fællesskap vid god, ta stormren var hans av det. Herren vente lagnu Jobbs stenta. Og Herren vil også vente lagnene til ötlun synon elskar bøtnun. Og just når løvnun kan trångten vera stort tja summon og langre tja øron. Og just når løvnun så tja vi døsne at herrar lagnir vera ventar til det gaua. Vi så tja òsne just når løvnun at god signar efstu ærene tja menneskjum. Etter tja ikke galdande fyrir öll menneskjum som dødja enda medan de og stadt og rævligare trångt. Så jeg ser kårene og jeg ser høymnen som vi lever i. Og det kan vel være at som jeg har høymnen som Petter skriver jeg til, og jeg ser mest til just dette. Trångten var lenk, og trångten førte enda Guds bøtten inn i deia. Nekt døy som pønslåttar. Petter, jeg ser mævren som jeg ser kom til å løye deia som pønslåttar, pøker til å hina livande vånna og Jesse. Han risen opp, Jesus. Vit skulle rysa opp. Trångten fer en enda. Glegen skal være i allar eivir, ta vi noa male fyrir okkar trygg, frels og salana. Petter han pøyker altså av male tja taimon kristna, tja okkon. Han pøyker av himmelen, himmelvånna. Og jes nær heimnon alt mest av tøy forgangsliga, tøy spillelige og tøy fallnande. Etta rekker okkon òsne av imenskan hatt, som vil være herre rakt enn ånder. Etter ta vist, og til at alle okkar lagner vera ventar, ta vidt foa hinn av forgangsliga og av spillelige og av fallnande arven heima og himmelen. Lykka som gudle verur rønsa og i eldnum, så sverur okkara trygg og æsne rønsa og i okkara røntum. Gud brukar, så að segja, røntnar til að virka enn að rønta trygg. Og en rønt trygg er negf meira virismikil enn hitt dyra bæra gudle, stenda. Da Jesus kemur i skoinnum og öllu falla á sinni knö fri honum, ta skal hinn rønta tryggvinn vera funnen til lovs og dyrtar og høyjurs stenda
hinn rönda tryggvinn skal vera funnen til lovs og dyrtar og høyjurs. Her talan om rås fra gode til de kristne som heldte ut i tørra trångt, til trångtene som de møtte i tørra løyve, og som varvått og hinna livande vågna og gjesse. Som ikke banna av gode, som ikke søtta fra seg til de møtte og ædlo møvljon, men heldur krøkte seg tattare, nærre av gode og tørra nei. Ta det dette sendur. Om man får att höra. Och efter det, det var väl just du gav och trygg vid huskattlor. Du var trygg för över luktlån. Jag vill sätta dig över näckvån. Fär in till glädje, herratons. Och i vers 8 läser vi han som tid inte hava sig, men tog älska. Han som tid tog att det inte nu hava han för i egen tickare, tog trygg vara. Att tryggva till det som man inte ser är en pastor av troarinnars troje. Människor har alltid lindat till att vilja ha präggv på det som de skulle tryggva. Så jag säger att det är inte Guds rytje. Vi tryggva till det som inte sast. Som det ständer i Hebreerbrevet nu. Men tryggv är testet till det som vana verur, samtföring om det låter som inte är att sucha. Alltså att det är verilöjkar som inte är att sucha. Vi trycker näka, som sagt, som vi inte sucha. Vi talar nämligen inte Jesus fyr i åkare ejon på ett nu i löjtene, men vi trunne är vid vår samförd om att det finns en okönljur verilöjtje. Näka som är galtande för jag kunde öll, sån här okönljur verilöjtje. Vi tunne så gjør vi det så Jesus vi gjør det troer ei om. Vi gjør det innere ei om. Vi suttja hin av kjønnelige, så det som det gjør. Men etter en åring som jeg har gjort, Hebreerbrevet om etlo, sier jo. Vi suttja hin av kjønnelige. Vi trygg. Det skal jo trygg til. Men det er ikke en tomt trygg. Da vi tok så om hekta av et sikva nekka, som ikke sast, hvor større vi er til at han dævren, da vi suttja han, så vi setter okra alig til. Det var en fantastisk dævren, da vi suttja han vi okra egn og egn. Men der dægen sier Petter, at vi skulle fegnast om vi avsigeligere og dyrmettere glede. Da vi er en større dævren. Da gjør vi okra en større framtida vevn a vita at einafyr skal alltid av kjönnliga vera kjönnligt. Etta hendur ta vi noa male fyrir okkur etsig, frels og salana. Ta suttja vid, koma ut a suttja allt. Vi kunne möta nekvar trångt og sorg og jes nir løyvnum. Men vi jesse, vi okkur ali, kunne vi möta allar trångt som sigur særar. Ikke i okken sjalvån, og i egnar meie, men i honom som langt og hevor sikra, iver satan, iver synd, og iver deian. Og som hever finnst i alt vald, og i himle, og i jør. Alt hansara er nu vår i okkara. Vi er blevne arvingar til evigt liv. Hansara sigur, Jesus sigur, er nu okkara sigur. Vegna það sem Jesus hefur gjörst, konum við nú lúta á að við genga mótur betri tugum. Og þetta er galdandi fyrir öll kristin. Við hafa eina rúka framtug. Eina himmalska framtug, kan man sía. Við eru ferandi á við til halgansdega. Við eru Guds ognarfölk. Við hafa eina ogn hauma og himle. Jesus hann gerum bústa klaran til tugin og til múin. Og ta tøyen er inne, vil han sjølvor løy okkon inn og i stegen, så er vi alltid kunne være saman. Han vil jo være saman vi okkon. Han nevner okkon vi navne og sier, du er smuinn. Hette gleden som god vil valsikne okkon vi. Evian fellesskap, vi hin evia god. Jeg sa livande vana, og jeg vet nu, og Jesu, synner jo han. Han er okkara livande vogn,
Og trøst er årene kjøpettere til utlendingene, som er spjatter ut over tar imiske landsperstene og i noen rammerske røytsene, er også en galtende for jokken og i det. Hvis er trøst er årene kjøpettere. Og han sier det også i kapittel 2. Og dette er galtende for jokken, og jeg skal enda via lese fyrre persbra, fei, nutjo. Men tid er jo en utvalgt slekt, en kongalier prestaskapur, en høylajtjå, og et oknarfolk, for at de skulle boa fra dikton hansara, som kallar i tikkon fra myskrenon til så ut underfotla jævs. Så god valg signet tikkon et somål. Amen.